Det i ferd med å knikke for de stakkars lojale i jakten på de tre slangene som herjer i Forræder. Og nå kan programleder Mats Hansen fortelle om et fullstendig kaos som ble klippet bort, eller i det minste tonet kraftig ned i fredagens episode. Det som interessant da, dette et konsept som har gått i Nederland. Og nå da, før rådsalen i program 5, så sa produsenten, ifølge nederlenderne, kommer det til å klikke for dem nå. Og vi liksom, ja, ok. Og så kommer en der, og da klikker det. Det var tårer, det ble omstemming i tillegg, ikke sant? Og legg plata ned når du klare. Så Genghis røyker ut, så han klarte ikke å si et ord under hans appell. Jeg tror jeg bare ga opp egentlig. Og da var det en sånn, jeg skal ikke si krisemøte, men det var et sånn møte i redaksjonen. Hva gjør vi nå? Må vi få det litt ut av bobla nå? Det blir for mørkt. Så da var det egentlig ta de ut og få luft og gå en tur da, samlet. Egentlig bare for å få litt perspektiv på liv igjen. Så det var veldig sånn behagelig, veldig spesielt.